Så er jeg nok fortsatt i godt humør. Hva tenker du om det som blir sagt mellom Jønsson og Petter her? Nei, men det er vel Norge-Sverige som det skal være. Og så er det vel en annen uttalelse når du kommer opp på med litt adrenalin i blodet og sånt, og som blir litt i overkant, og når det begynner å bli personlige betraktninger som jeg følger med de verre i stunden, da, så er det jo noe som er helt med unga i hvert fall. Men jeg tror de tåler det, og så tror jeg det at når de ikke er på hver nivå enn det nå, så tror jeg det går bra. Men hva tror du alltid Petter som er verst på intensivt? Nei, men jeg synes Petter er nok glad i svenskene, og det er noe vi sier i Norge, den som elsker sin sønn, han tukter ham opp mye, eller noe sånt, det er noe sånt. Jeg tror det er noe der, da. Hvor er det for deg at følger det, da? Nei, det er jo, altså, for å si det, vi har så mye gode svenske venner. Og jeg kan si selv, når jeg drar på Sverige til skirenn, så har jeg plass i Valdarboten til Åsane, den største skiklubben i Sverige. Og vi er der, men samtidig, vi mover bare ned litt mye også. Men presten er ikke opptatt på det.